Der. Gjennomgang av prøveeksamen i IB102. Vi kan jo ikke gå gjennom alt i detalj, men vi skal prøve å fortelle litt om hva som er grunnen til at den ser ut sånn som den gjør. Og så skal vi ta noen av oppgavene. Grunnen til at det er prøveeksamen er selvfølgelig at det er første gang kurset går, så dere kommer til å lukte hvordan jeg lager eksamen. Selv om noen av dere vet at det dere har gjort på oppleggene, det dukker alltid opp. Det forklarer de to siste oppgavene. Og det forklarer også egentlig oppgaver hvor dere skal sjekke han som har vært på besøk og gi han litt forskjellig melding. De to andre oppgavene handler om å kunne generelle ting i kurset. Hvordan skriver du en funksjon? Eller hvordan behandler du et array? Så når jeg lager eksamen nå i løpet av uka, så kan det tenkes at jeg er så rar at jeg sjekker funksjonen en gang til. Men det kan tenkes at jeg også sjekker noe annet som jeg forventer at dere bør ha lært i løpet av kurset, som jeg ikke eksplisitt har gjort på oppleggene. Altså dere skal sitte med noe generell PHP-kunnskap. Så derfor så var det sånn. Så det jeg gjør nå er at jeg går gjennom bare oppgaven og sier hva jeg mente å teste, og så regner vi det etterpå. Eller prøver å løse det. Så nå har jeg jo vært så såpass avslørende at tittelen på oppgaven forteller hva jeg har lyst til å teste da. Så det ene er, første er funksjoner, ikke overraskende. Hvordan skriver vi en funksjon? Hvordan får vi en funksjon til å returnere en verdi? Og så skulle den funksjonen gjøre en minimal oppgave. Den skulle regne sammen positive tall. Og det er selvfølgelig, det går an å slite med det også, men denne består av to deler. Hvordan lager du en funksjon? Det er en bit. Og det andre er matrisebehandlingen. Og det som er poenget er at det med matrisebehandlingen kommer igjen i oppgave 3, som gjør at jeg sjekker det to ganger. I tilfelle dere roter i oppgave 1, så spør om det er eksplisitt etterpå. I oppgave 2, der avslører jeg nok en gang hva jeg er ute etter, at dere kan behandle informasjon som kommer fra en URL. Ikke sant? Hvor havner den informasjonen? Jo, den havner i getArray, og dere kan hente den ut derfra. Og en annen ting som den funksjonen der tester, uten at det eksplisitt sier det, det er strengbehandling, altså hvordan slår man sammen tekster. For å klare å bygge opp Per og Kari er dumme, eller Hans og Grete er snille, eller hva nå det står der, så må du klare å slå sammen strenger, helst. Hvis noen skriver ekko, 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 ekko nedover, så er det ikke bra. Men det går, ikke sant? Men det er jo ikke det vi gir inn. Men vi skal ta den der også kjempefort. Den der har jo også et sikkerhetsaspekt, som jeg forventer at en A-student skal dekke. Og det er bare sånn som det er sagt, du får ikke A i det kurset her, hvis ikke du tenker bittelitt rann med sikkerhet. Matrise 3, eller oppgave 3, den er litt vanskeligere, fordi at jeg sier jo her nede, løsningen skal virke for alle nøkkelnavn. Så hvis du tilfeldigvis bytter ut part 2 med second, eller whatever, eller fubar, så skal det fortsatt virke. Og det skal selvfølgelig virke hvis denne matrisen her har 200 rader i stedet for bare 2. Ikke sant? Det er eksplisitt. Implisitt, mener jeg, unnskyld. Jeg kan ikke gi dere et eksempel med 200. Det blir litt kjedelig. Men nå har dere lært det, så hvis dere lurer på eksamen når jeg skriver opp sånn, så betyr det at her kan det være kommet 200, eller det kan komme 37. Det vet ikke du. Koden din skal kunne takle det. Samme hvor mange som kommer. Og denne NB-en, samme hvilken nøkkel. Og denne er skitlett, hvis dere har fått med dere hvordan dere skal behandle matriser i PHP. Og svaret er for each. Det skal vi ta etterpå. Men bruker du for each, så er den der piece of cake. Tilstandsbevaring. Det er jo et sentralt tema i kurset. Vi har jobbet med de oppliggende. Og han her, når han kommer første gangen, så skal vi si velkommen. Og neste gang skal vi si velkommen igjen. Og da vet dere at her må dere bruke et eller annet for å bevare tilstanden. Og det går an å bruke session, men det er litt overkill. At det holder å sette en cookie. Husk på at session, den setter en cookie, hvor cookien inneholder ID-en til informasjonen som ligger på serveren. Hvilken informasjon? Du skal bare vite om han har vært på besøk eller nei. Så noen gang en A-student, han bruker en cookie, for det er det eneste du trenger. Bruker du session, så er det greit, men det er
helt unødvendig. Ok. Så de fire første, og det regner med at det blir sånn på en eksamen nå, de tester litt her og litt der. Stikker litt i dere for å se om dere har fått med dere litt mer enn det dere har gjort på obligen, og klarer å ta det dere har gjort på obligen og bruke det i utdelte ting. Altså, en bitte liten del av det, uten å se på noe helhet. Oppgave 5 og 6 er jo egentlig en reprise av obligen. Hvor vi holdt på med, hva var det vi holdt på med? I obligene? Ja, spørreundersøkelse, ja. Jeg hadde faktisk helt hjerteppe. Spørreundersøkelse holdt vi på med. Det som er annerledes med den her da, det er jo at, og det, nå har jeg skrevet eksplisitt, men i det tilfellet her, hvor du har et medlemsregister, så er det veldig rart å ha ett medlem i hver fil. Du har alle medlemmene i en fil, med et medlem på hver linje. Det er den naturlige måten å gjøre det på. Så på eksamen skal jeg passe på å ha med denne siste linja, hvis jeg vil ha det sånn, sånn at dere slipper å lure. Eneste grunn til å dele det opp i flere filer, det er hvis du har masse informasjon, sånn som i spørreundersøkelsen, hvor du hadde mange svar per bruker, da blir det fort litt rotete hvis du har en lang linje bortover. Men det også hadde gått bra. Så jeg skal vise da etterpå hvordan behandler man det her. For nå kan du ikke på en måte bare opprette en fil for hvert medlem, og slette en fil for hvert medlem. Du må gjøre noe med denne filen, så jeg skal vise det. Og sekseren, den håper jeg alle sammen fikk til, i hvert fall de som fikk til database på obligen, så ser du at den der er akkurat det samme. Det er ingenting nytt der. Det er de samme spørringene, insert for å sette inn, og select for å velge, og delete for å slette. Og det fine med den der er at den har jo bare én tabell. Ikke sant? Det blir medlemsregistret her, det er veldig greit. Du kunne jo selvfølgelig, hvis du er helt nazi, lage en tabell for den rollen. Og hvis noen har gjort det, så er det ikke noe trekk for det. Men samtidig så er det litt overkill i det kurset her. Det der er helt nøytral. Hvis man, men poenget er at du klarer deg med en tabell her. Det er ikke nødvendig med noe mer. Ble dere overrasket over eksamen? Så jeg ser noen som rister på hodet, dere som hører opptaket, dere ser ikke det, men det var noen som ikke var overrasket. Og det er bra. Skal vi se litt på noen av de her da? Da må jeg sette meg ned. Poenget da, når jeg gir en sånn kodesnutt, det er egentlig at dere skal kunne klippe ut den kodesnutten, og kjøre den selv og se at den virker. Ikke sant? Vi er enige i det. Så når det står den her for eksempel, så er det et forslag til funksjonsnavn. Dere kan jo bruke noe annet. Nå har jeg juksa at jeg har startet på en tom POP-fil, men det er så lite juksa at det tillater jeg meg å gjøre. Ok. Function. Ja, som of push numbers. Greit. Og den tar en eller annen input. Hvis ikke du tar med det, så får du en advarsel til å begynne med, så vi kan bare si sånn, og så var oppgaven sa at eksempelet nedefor skal gi resultat 4. Så en fin start er jo da bare å si return 4. Da har vi juksa litt da, men poenget er at her, jeg tror ikke vi får en B på det, men for hvis det skal være litt alvorlig, den oppgaven her, den sjekker om du kan skrive en funksjon. Så det her er bestått, ok? Det er en D kanskje. Den er en funksjon, den tar input, og den returnerer en verdi. Den gjør ikke de utregningene jeg ba, men den har vist at du faktisk vet det, så må man sjekke det her da. Ok, 4. Vi er ikke helt happy enda, vi må på en måte regne ut at det blir 4. Ja, vi må tenke litt strategisk her, vi må vise hva dere kan, og så har dere noen hull, så er ikke det krise. Og samtidig, hvis du nå bare hadde regnet ut 4, men ikke visst hvordan du brukte funksjon, så hadde du allikevel bare fått en E eller en D, for da kunne du ikke funksjonsbiten, så du må på en måte prøve å få til begge deler, men
Får du bare til en del, så får du bare til en del. Nå skal jeg la være å bruke for each her. Selv om i denne oppgaven her også, så er for each enklere. Men hvis vi skal bruke en vanlig forløkke, så må vi finne ut hvor mange skal vi løpe over. Jo, vi skal løpe over hele array vårt, som har n elementer. Og i lik 0, da. Og i mindre enn n. Dette går bra. Og i pluss pluss. Og med feil parenteser og greier. Supert. Nå da. Der. Fikk vi den inn i. Det kan vi leve med. Vi kan flytte den bort, vi. Hallo. Ja. Så til å begynne med så kan vi bare legge sammen tallene og ikke bry oss om hva det er. Og da er det greit å ha en sum som er lik 0. Og sum pluss er lik. Og denne fordelen er at dere kan jo alltid kjøre koden, så hvis dere gjør feil på ting, så bare tester dere det. Og det er lov. Det er lov til å teste litt randet. Ja. Og så returnerer vi sum da i stedet for 4. Og så ser vi om det her... Faen, det ble ikke 4. Ok, men da tar vi den siste biten, og det var hvis et tall er positivt. Og det er hvis det er større enn 0. Og det her er sånn som du kan bli spurt om i alle programmeringskurs. Det er litt sånn, hva er 2 pluss 2? Ja. Så da får vi sånn, og så må vi ta med oss den der. For oss som ikke kan touch, så klipper og limer vi og står i større enn 0. Og det som er fint, hvis tallet er 0, så har det jo ingen hensikt å legge det sammen, så vi kan si større enn 0. Ble det noe feil nå da? Den klagde, den, skal vi se. Linje 14. Ja, den har med en til, sånn. Og da får vi 4. Ja, jippie. Ok. Dere skal få lov til å bruke dobbelt så lang tid som jeg har brukt her, men mer skal dere ikke bruke. Dette skal bare skli rett ut. Men nå har dere jo sett den typen oppgave, så nå er dere litt obs på det neste gang, at jeg har noen sånne nummer jeg driver og stikker i dere. Så den neste var den her, altså. Skal vi se. Se om vi får lov til å... Skal jeg jukse litt? Så skal jeg holde meg til samme fil jeg da. Jeg gidder ikke... Sånn. Da er vi fortsatt på det prøveeksamenskriptet. Bort med den koden. Bye bye. Og det vi skal gjøre er å... Ta tak i det som kommer fra den strengen der, og jobbe med det. Og det er klart, hvis man da er helt på bærtur og ikke husker noe som helst, så jukser man litt. Men det eneste man må huske, det er get da. Ikke sant? Hvis man ikke husker det en gang, da sliter man. Så hvis man lurer på hvordan man skal komme seg videre her, så må man se hva som er i get. Og så vet du at det hjelper litt hvis du har pre, for da ser det finere ut. Så vi kan jukse litt sånn foran der. Aha, ok. Så enkelt er det, ja. Alle de tingene som jeg skulle ha tak i, de er jo i get area, som heter navn 1 og navn 2 og status. Ok. Da kan vi bare gjøre sånn da. Hvis vi har lyst til å lage strengen først, så er det get name 1, og så må vi legge til og så
Jeg vet ikke hvorfor jeg gidder å skrive ut det her, men vi gjør noe det nå. Og de er... get... Hva var det? Status? Ja. Så kan du ta med et punktum på slutten hvis du vil. Og siden jeg ikke sa noe om HTML-kode og sånn, så kan du bare si ekko på den strengen der. Må ta bort den preen der oppe, sånn. Ok, så det der er... Ja. Kanskje det er en B faktisk allerede? Kanskje? Men det som er hovedproblemet med koden her er at den er et eneste digert sikkerhetshull. Så for å få tak i A-en så må du... på hver av de her... Ja, egentlig så kan du gjøre det på hele greia, siden det er bare ren tekst, så kan du være så lur at du tar det helt her nede. Ikke decode da, men encode. For da hvis det kommer noe JavaScript-kode eller whatever via de her get-parameterne, så har du sikret deg at de ikke blir brukt. Så for moro skyld så kan vi jo, i stedet for Kari her oppe, så kan det være H2 og stopp H2. Kari, og da blir det sånn. Så det der. Hvis du glemmer... Hvis du glemmer den der special charge, så vet jo dere at da blir det H2. Da blir det stort og fint, skal vi se. Og det er litt urettferdig mot Per, som blir i liten skrift, og Kari som blir i stor. Men ok, det der er en A. Så enkelt... Som det der. Ja, riktig nok. Sånn. Jeg ville nok sagt at en A pluss, da bruker du S printf i stedet for. Og så har du setninga S og S er S. Og så dytter du det inn. Skal vi se. Bare ta... Og det handler mest om lesbarhet. Ta med den der også da. Sånn, og så et semikolon der. Og så hvis du i tillegg slenger på et linjeskift, sånn, så har du på en måte setninga du skriver her veldig tydelig, at S og S er et eller annet. Og så dytter du inn variablene etterpå. Det er en A pluss. Ja. Hva hvis man bruker et skjema for å presentere resultatet da? Hvordan kan du bruke et skjema for å presentere det her da? Jeg vet ikke. Jeg gjorde det sånn, ja da. Ja, men det går ikke, for det her er å behandle data. Et skjema bruker vi for å sende inn data, ikke for å vise det. Så det blir feil. Ja. Jeg kan se på hva du har gjort etterpå for å se om det hadde vært til en E, men poenget er bare at skjema bruker vi for å fylle inn dataen, for å sende det inn til serveren. Og det her får du allerede dataene fra nettleseren inn til serveren, da skal du bare vise det. Ja. Uansett, det her var en enkel sjekk på get og litt rande sikkerhet. Vi kan jo bare sjekke om det virker med sprintf også. Ja, ja, ja. Greit. Da hopper vi til den matrisebiten som... Nei. Jeg vet ikke om det er vanskelig eller hva jeg skal si, men det er klart den er litt sånn... Den er lagd for å tvinge dere til å huske å bruke for each uten å si det. Oppgaven skriker for each, men den sier det ikke noe sted. En litt spørsmål om for each. Ja. Når jeg snakker om gyldig HTML, når det ikke står noe om det, så... Driter vi i det. Og det her ble tatt opp, pokker. Men, nei. Og det samme når jeg sier nå i oppgave 4 her, at jeg skal lage gyldig HTML, så mente jeg egentlig ikke en komplett side, men at den biten du genererte,
er gyldig. Du trenger ikke ha med head og sånne ting. Ja, nei, vi slipper egentlig det. Så, men poenget er at resultatet skal være som, altså, på en måte, jeg prøver å være snill med dere, så resultatet fra det der oppe skal være det der nede. Det er gyldig HTML som jeg ber om. Jeg lurer dere ikke, eller prøver i alle fall ikke. Så poenget her er, altså det som er litt av vanskeligheten her, er at du må ha en starttag, og så må du ha en slutttag, og det er den må du på en måte hente ut. Og det er der jeg er ute etter at det er gyldig, da, at du ikke jukser og lar være å ta med den. Men så kan det tenkes at det kommer en god student som sier at ja, men jeg skriver HTML5, og der trenger vi ikke avslutte. Og så sier jeg ok da, men da må du ha begrunnet det. Ok? Ja, egentlig, men vi... Ok, tusen takk for den. Nei, la oss... se her da, her er til og med skrevet skriv din kode her, sa jeg. For her tenkte jeg at her trenger du ikke lage noen funksjon, her bare skriver du koden din. Så det er noe negativt på en måte å bare bruke opp det eksempelet der, egentlig? Nei, jeg vil egentlig det. Altså, du må gjerne gjøre det. For da får du samtidig testet at det funker. Og nå ser vi at... limingen fra, nå er PDF-en veldig snill og lager feil fnutter for oss, det er jo irriterende. Åh, skal vi se? Skal vi se om vi kan gjøre sånn, og bytte det ut. Sånn, replace all. Replace all. Backward all. Replace all, replace all. Nei, for at den er annerledes den, det er fnutten der kanskje. Dritt. Sånn da. Nå da, ja, mhm. Veldig fornøyd. Ok. Så her er det for each. Og grunnen til at det funker veldig dårlig med... Altså, du får det til med for-løkke, for du kan bruke funksjonen array keys for å hente ut nøkkelen og så videre, og bruke samme oppsettet som i stad, men hvorfor? Hvorfor skal du gjøre det? As element. Rett og slett. Så for å si sånn, da vi snakket om arrays i pensum, så sa jeg tydelig, og jeg skrev det på PowerPoint og så videre, jobber du med matrise, så er det den enkleste måten å gjøre det med for each. Så det kunne du gjort i oppgave 1, og du skal i hvert fall gjøre det her. Så når du sier for each av det arrayet, og det sier at hver gang du løper igjennom, så blir det element, så får du altså tak i den biten der første gangen, neste gangen den der, og så videre. Så det betyr egentlig at hvis vi gjør det her veldig enkelt, nei, skal vi gjøre det litt fint. Henter du typen, den ligger i element type, for å slippe å skrive det mange ganger. Skal vi orke å hente ut teksten nå? Ja, litt unødvendig, men vi gidder å gjøre det. Og da blir den her ekkoen som du skriver ut, det blir sånn, og så blir det tekst, og så blir det avslutning, og så må vi huske på å dytte inn typen. Til slutt, type. Og hvis du skal ha HTML-koden til å se litt fin ut etterpå, sånn, bare sånn hvis du vil use source, så hiver du på en N på slutten der, og det var vel det. Skal vi se. Ja, det er på sitt. Ja da, men altså poenget her er egentlig å huske for each. Nå har dere sett det en gang, blitt påmint det, og det betyr også at kanskje dere skal gå gjennom forelesningen min og bare se på sliden en gang til, om det er noen sånne ting jeg påpeker at dere bør kunne. Nå skal jeg kjøre en liten oppsummering etter pausen, hvor jeg skal påpeke et par ting som gjør at dere kanskje blir også litt obs på det. Ja, men selvfølgelig ser det lett ut. Det er jeg som har laget det her, så jeg har jo laget noe jeg kan selv da. Ja. Neida, men hele grunnen til oppgave 3 er for at her blir dere på en måte tvunget til å bruke for each. Hvis dere ikke bruker det, så blir det mye, mye, mye vanskeligere. Selv om du kommer deg i mål, altså. Via omveier, sannsynligvis. Eller, var det noen som fant en annen elegant løsning uten? Så da, hvis man nå tester etterpå da, så kan man selvfølgelig
si X, Y, Z, bare for å se at ja, det funker selvfølgelig fortsatt. For at du bryr deg ikke om nøklene. Ja. Så må du huske på den andre varianten av for each, som er sånn. Ikke sant? Den er også mye brukt. Så bare husk på det, at for each har den der. Den har to varianter. Den ene hvor du tar vare på nøkkelen, sånn som du kan bruke den til noe. Hvor du bruker den pila for å fortelle at den nøkkelen er knyttet til elementet. Eller hvis du ikke bryr deg om nøkkelen i det hele tatt, så gjør du sånn. Men kun for each. For lær dere å bruke den hvis dere ikke kan det allerede. Ja. Jeg ser at jeg har klart å skrive feil der. Det skal være en T til, men... gidder vi å gjøre den? Ja, kanskje vi gidder det. Ok, da. I forrige oppgave, var det du skrev nok til A? Den her? Ja, den interiøren. Det er den inne der, ja. Ja, det her er nok til A? Ok. Ja, ja. Du tenkte, hva tenkte du på som synes du? Nei, han hadde testet på sånn typen rett og sånn. Åja. Nei, da ville jeg sagt det. Ja. Ja. Så det blir en A pluss da, for å teste på det. Ok, men nei, det er litt sånn du må tenke deg at den matrisen her kommer fra et program som vet hva den gjør. Det er bare du skal velge å vise det på en eller annen måte. Okay. Ja. Men jeg kommer til å si sånne ting på eksamen hvis jeg ber om det. Okay. Hvis jeg vil ha det. Jeg ville sagt noe sånn som at du skal bare vise P, div og section headings H1 til H6. Da måtte du ha sjekket, ikke sant? Ja. Jeg kan gjøre den her med cookie, siden jeg vet at en del har gjort den med session. Så vi gjør den samme en gang til. Og da tar vi bare og skreller vekk det her. Ja. Ja, hva skal vi kalle cookien da? Har du virket med... Kjeks? Nei, det synes jeg, ja, du har lyst til å kalle den kjeks. Men jeg, der er jo jeg litt sånn... på eksamen så er ikke jeg veldig humoristisk. Når jeg retter altså. Så her må vi ha gode navn. Så det er for eksempel visited. Et godt navn. Men det har ingenting å si hva den heter, ikke sant? Det har ingenting å si. Så hvis den ikke er satt, den der cookien der, så... Ekko, velkommen. Og så set, er det sånn? Eller set sånn? Set cookie. Og så hvis du bruker Eclipse, så får du jo litt hjelp til hva den skal hete og sånne ting. Visited. Og verdien, den... ja, hva skal verdien være? Det går egentlig for det samme. 1, hvis du har lyst. Velkommen igjen. Burde ikke det være nok da? Gudene vet, jeg har ikke prøvd det. Jeg bare tar og skreller bort parametrene bak der. Velkommen. Ja, det er vel, det gikk. Ja, så nok en liten sånn stikkprøve. Har dere husket at vi har noe som heter cookie? Og som sagt, session går det også. Men... En bruk av session, ja, det er en B, hvis du skal vite. Ja, det er det, fordi at i det øyeblikket du fyrer opp session, så setter den en cookie, og det eneste du vil vite det er om har han vært der eller ei. Du vil ikke vite hva han heter, du spør han ikke om, det er ikke noe tilstand å bevare bortsett fra ja og nei. Så dermed så sparer du serveren for immer en del arbeid da, og alt går litt fortere på å bare sette cookie inn. Og det er ikke noe sikrere å bruke session, for session baserer seg også på cookien. Så hvis brukeren sletter cookien sin, så har han mistet session. Så det er liksom... Ja. Og det stod ikke noe om hvor lenge det skulle være, liksom, du kom tilbake? Nei, det sa jeg ingenting om. Men der er det en A++, sier at du kan sette det hvor lenge det skal være i set cookie.
og sånne ting. Samtidig så har det ikke så innmari mye verdi. Hvis du bruker Eclipse, så står det jo der at du kan stille verdien og sånn. Så. Men jo, det er en A pluss å si noe om hvor lenge det varer. Men noen gang så har det... Det har, ja, om du bruker session så har du samme problemstilling da, i alle fall. Men det er greit, hvis man påpeker hvor lenge det varer, så er det jo. Eller hvis man sier at en cookie kan slettes, selv om det er obvious, så trekker det i hvert fall ikke ned. Ja, oppgave 5 og 6, det har jeg selvfølgelig ikke gjort. Men jeg skal vise hvordan jeg tenkte at man kunne gjort. Altså strukturen er helt lik obligen. Ikke sant? Du skal vise medlemsliste. Og da tenker jeg, og det er litt sånn, hva skal du vise da? Skal du vise absolutt alt? Eller skal du vise bare navnet? Og der tenkte jeg at du bare viser navnet, og så klikker du på navnet for å få all informasjon. Litt sånn som du gjorde på obligen. Jeg tenker at på eksamen så skal jeg være enda tydeligere, sånn som man slipper å lure. Men typisk er nesten alltid når man holder på med noe, er at du får en oversiktsliste, og for å vite mer om en ting, så klikker du på den. Sånn er det nesten alltid. Du har noe sånn som forklart det litt annet. Ja da, men... men det er fortsatt åpenhet for tolkning her, hvis man er... Så jeg skal prøve å unngå den muligheten for tolkning, men jeg er enig i at det burde gått frem. Men det som jeg skal bry meg om, det er rett og slett lagringen her. Jeg mener at strukturen på oppgave 5 og 6 er identisk. Om du bruker fil eller database, så er strukturen på koden den samme. Og strukturen er den samme som dere brukte på obligen, så hvis dere lurer på det, så kan dere se på deres egen kode eller mitt løsningsforslag. Så det eneste som er annerledes her, det er denne lagring til fil, siden jeg vil alltid ha fil. Så, vekk med det. Skal vi ta og lage en ny untitled tekstfil. Jeg vil jo helst ta en title igjen da, men kan jeg gi den et navn etterpå da, eller? Hans Nordhaug. Da var det mer vi skulle ha. Telefonnummer og rolle. Ja. Sjef. Det er greit at den ligger der. Medlemsregister. Er det sånn at du har lyst til å ha med filendelse da, Eclipse, eller får vi to da? Nei, det gikk bra. Skal vi ta med en til da? Per Olsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meny. Ja, whatever. Hæ? Skulle ikke bruke akkurat der rollen som du... Nei, jo, det skulle jeg gjøre. Hva var rollen egentlig? Skal vi se. Ok, det var leder og kasserer, eller ingenting, ja. Ok, greit. Da vi får ta leder, da. Bra, dere følger med. Og ingenting. Greit. Nå gidder jeg ikke mer. Nei. Ja, vi holder det. Ok, så hvordan... Så hvordan gjør vi det her? Jo... Vi skriver det bare til fil, og dere kan bruke file, put, contents, eller hva dere nå ønsker. Og dere vet at dere kan bruke append for å legge på en ny linje. Så akkurat det kommer jeg ikke til å bry meg om. Så det å skrive til fil, det går veldig fint. Og så videre. Det som kan være vanskelig her, det er hvordan du sletter et medlem. Det tenker jeg at det er det som er vanskelig. Men det er mulighet til å ta feil. Jo, vi kan godt si file. Members. Og så er filnavnet medlemsregister. Skal vi bare ta... Vi kan nå skrive ut litt grann nå, da. Skal vi se. Data er like
explode. Nå har jeg valgt komma til å skille de her. Sånn. Sånn, og da må vi vel ta med en pre. Nå er jeg lat, så jeg hiver den bare helt øverst her. Og så må vi ta bort den. Ok. Nå har jeg hentet ut dataene mine, og jeg har brukt komma til å skille det ut. Og dere ser at jeg burde ha trimmet, så jeg får en ledende space og sånne ting. Jeg bryr meg ikke om det akkurat nå. Men det her er måten du leser det. Hvis du velger å skrive det på ei og ei linje, sånn som jeg sa etterpå i alle fall, etter at dere hadde gjort eksamen, og dere velger å skille dataene med et komma, så bruker dere explode for å hente ut de enkelte tingene, og så velger dere hvor mye dere vil vise. Så hvis du skulle laget bare medlemsoversikt, og du ikke hadde tenkt å lage en tabell eller noen sånne ting, så ville det vel blitt ja, null, for eksempel, hvis du bare skal ha etternavnet. Skal vi hive på en break da, sånn at det blir litt fint å lese. Der burde det selvfølgelig vært en liste eller en tabell eller et eller annet, men nå skal jeg ikke bruke noe tid på det. Ja, vi tar bort den preen der oppe. Så der har vi starten på en medlemsregisteret, så kan du gjøre det der om til en lenke, og så kan du klikke på det for å vise alt, og så videre, og så videre. Men hvordan finner vi den ene personen inni der som vi skal enten vise eller slette? Vi bruker akkurat den samme funksjonen igjen, så jeg bare tar den der. Skal vi ta en HR imellom her, så vi ser at vi har kommet til noen ny kode. Og da bruker vi for each as key. For å kunne slette noe, så må vi ha nøkkelen, ikke sant? Og vi tar slettinga først. Og vi har jo ikke sagt at de her... Det som gjør den oppgaven litt sånn ekkel i forhold til vanlig, er at vi har egentlig ikke satt noe ID på de her folka. De har bare et fornavn og et etternavn. Og en god student vil påpeke at du kan få konflikter da. Så hvor mye må du bruke for å... Kanskje du skal bruke telefonnummeren som unikt? Men det er også problematisk, fordi at kanskje det er mamma og pappa sitt telefonnummer som er registrert på ungene. Så sånn sett så burde du ta trippel, fornavn, etternavn og telefonnummer. Men i den sammenhengen her så går det for det samme hva dere velger å bruke, bare at dere... Ikke bare fornavn, ikke bare etternavn, men en eller annen kombinasjon. Det er grunnen av det er tatt. Ja da. Hvis du påpeker at for eksempel telefonnummer, det kan være. Ja, så, men bare gjør et fornuftig valg. Å bruke bare fornavn, det skjønner alle sammen at det blir krasj. Bare etternavn går dårlig. Telefonnummer er et godt kompromiss, hvor du påpeker at det kan gå gærent. Men jeg tenkte jeg skulle bruke fornavn og etternavn. Så la oss si at vi skal slette Hans Nordhaug. Det er det to måter å gjøre det her på da. Det ene er, hvis du gjør det enkelt, så har du jo laget lista di. Så på sletteknappen så har du tatt vare på hvilket linjenummer det er. Ulempen med det her er at innen du trykker på sletteknappen, så kan det ha kommet flere nye medlemmer som er lagt til. Så sletter du linje 3, så står ikke Hans Nordhaug på linje 3 lenger. Han har nemlig kommet ned på linje 5, for det kommer to nye registreringer. Så jeg anbefaler at vi leter igjennom. Det var det jeg tenkte dere skulle gjøre da. Så, if data 0, det var fornavnet, er like Hans da, og data 1, er like Nordhaug, med sånn. Da har vi funnet han vi er ute etter. Hva gjør vi da? Jo, unset. Members i. Og ja da, bare vent litt, så skal du få lov til å se.
Nå skal det sies da at jeg har jo ikke testet noe av det her. Jeg orker jo ikke det. Skal vi se, array. Ja, det ble noen whitespace problemer her. Så vi skal bare ta og fikse, jeg hiver på en trim her. Det er akkurat den der trenger vi ikke det, men på den her tror jeg vi trenger det. Prøver en gang til. Mm. Ah, ja, key heter den, ja. Var det du kanskje hadde lyst til å si? Ja, ja. Men fortsatt ikke rett. Og så heter det ikke data. Hvor kommer data fra? Det kommer fra exploden der oppe. Den linjen tok jeg bort. Det er jo da litt for mye. Sånn da. Noe da. Ja, fantastisk. Bare 14 forsøk, men det er fint. Dere sitter der med klips og kan holde på sånn, eller vanner bruker, og knut. Så hva gjør dere da? Da har dere et array. Da har vi slettet han Hans Norhaug, og vi har et array members, som vi skal skrive til fil. Da kan dere lage en vanvittig forløk igjen, og implodere det her, ikke sant? Og holde på hvis dere har lyst. Nei, forresten, vi har members her, så det blir ikke verre enn file put contents filnavnet. Det ligger i variabelen file, og data, det blir implode, og glue er først. Ha med et linjeskift, og members. Sånn. Skal vi se om det virker, eller? Vi må prøve en gang. Så gjør vi sånn. Ja, da forsvant Hans. Nå har jeg ikke noen kopi heller, så nå er det borte, borte vekk. Så det er, ja, hva er det som er tingen her? Jo, det er nok en gang litt sånn bruk av for each, litt bruk av explode og litt implode. Og så videre. Hvis man har lyst, nå kan dere jo lære en ting som jeg ikke har sagt tidligere i kurset, men PHP har en fin funksjon som heter Serialize, som gjør at vi slipper å gå frem og tilbake mellom arrays hele tiden. Så når du har det array members her, eller egentlig på et tidligere tidspunkt, for den members der er allerede på sånn dustete linjeformat. La meg bare si new members, bare for å vise at dette er en ny datastruktur. Ja. Array, ja nei, det er for så vidt. Skal vi gjøre det sånn som det her da? Vi skal legge til en Hans. Bare legge til et eller annet medlem. Så han heter Hans. Og nå skjønner jo dere at vi kunne gjerne hivet på nøkler og sånne ting, for nå er vi ikke lenger på et filformat. Nå serialiserer vi array, så vi kunne godt ha sagt first name og så videre, for å lage på nøkler og tatt vare på det. Kanskje vi skal gjøre det på den første der, men i utgangspunktet så lar du det bare være. Og hva var det jeg var? Jeg var leder. Er det noen skrivefeil her? Ja, det gjør jeg. Eclipse har rett igjen. New members, men kanskje med dollartegn foran. Ja. Ja, vi ser. Skal vi bare ta bort alt det her andre? Jeg tror vi gjør det.
Der har vi et serialisert array. Og det er ikke noe sånn kjempefint å lese for oss mennesker, men det er veldig fint å lese for PHP, fordi at den har en funksjon som heter unserialize, som gjør at hvis du har et array, og så sier du file put contents, du har med et filnavn nå da, skal vi se, hva var det jeg hadde, medlem, nei, skal vi bruke file igjen da, som jeg slettet på der. Sånn, og så går vi tilbake dit. Ok, der har vi array-et mitt. Og som sagt, ikke spesielt vennlig for oss mennesker. Hvis dere redigerer det sånn ut, så må dere følge veldig nøye med hva dere gjør. Det er veldig, veldig vanlig spørsmål på nettet. Jeg har prøvd å redigere en serialisert PHP-array, og det virker ikke. Så, men det som er fint da, det er at du kan si members file get contents file name, det var file, og så unserialize. Jeg forventer ikke at noen av dere skulle gjøre det her på eksamen, men nå har dere lært en ting til da. Så om dere har lyst til å bruke det på eksamen, det er en helt annen ting. Og skal vi ta den preen her opp igjen. Men vi har altså laget et array på helt vanlig måte. Her på linje 6 og 7 lager vi et array på helt vanlig måte. Vi lagrer det som en tekststreng med serialize, og vi henter ut det eksakt samme arrayet med unserialize. Og fordelen med det er at du slipper den her explode og trim og for each for å plukke det fra hverandre. Men du må likevel klare den her matchingen på fornavn og etternavn, så da alt sammen forsvinner ikke. Men det er i hvert fall den vanlige måten å jobbe med sånne ting på. Ja. Nå må vi passe på å legge medlemmen egentlig via skriptet da. Ja, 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 ja. Men det er noe litt sånn uansett. Hvis du har en database, så er det lurt. Men du kan gjøre det manuelt, men da må man også vite hva du gjør, ikke sant? Riktig nok. Hvis du ser på den linjen her, så er det ok. Det er et array med ett element. Jeg vil ha to element. Og så hele det der er den første. Så jeg kan kopiere den og lime inn. Og si at den skal være indeks 1. Eller kanskje vi skal til 2 bare for moro skyld. Og det er et ny array der av 4 element. Og så heter han Per. Men det er 3 tegn langt. Og etternavnet det er bare Haug. Så det blir 4 tegn langt. Så dere kan holde på sånn. Og hvis han var ingenting, så er det vel 0. Åja, så overskrev jeg det, for at skriptet mitt genererte filer. Veldig mye verdt. Nei, da gidder vi ikke gjøre det en gang til. Men du kan sitte sånn, men det er jo ingen som gjør det. Det er helt dustet, ja. Men da er jeg ferdig med det jeg har tenkt til å si om deg. Fordi at jeg mener at resten av 5 og 6 er identisk struktur som dere gjorde på obliggen. Det mener jeg. Jeg mener 6-eren, det er en kopi av obliggen. Så nå har jeg tenkt å stoppe opptaket, og så kan vi ta en krangel her nå på forelesning.